Det siste vi skal se på i dette kapitlet, handler om fordamping. For vi har sett at vi har tre faser: fast stoff, væske og gass. Når vi går fra væske til gass, da skjer det som vi kaller for fordamping. Og da trenger det på, det fungerer på akkurat samme måte som med smelting. Det skjer ved en viss temperatur som vi kaller fordampingspunktet. Og det krever en viss varme, som vi skriver Q er lik D ganger M. Så denne gangen i stedet var det S ganger M for spesifikk smeltevarme. Nå er det D ganger M for spesifikk fordampingsvarme. D som damp. Og det er samme S-enhet for her står det feil, det står S, men det er D. Samme S-enhet for D som for S. Det er joule per kilogram. Merk at i boka så er det en tabell med, på side 213 med spesifikk smeltevarme, fordampingsvarme for tre stoffer. Og der står de tallene i kilojoule per kilogram. Så den bruker altså ikke S-enheten. Og det er for at tallene er såpass store. Unnskyld, ikke 213, men side 215. Så her har jeg skrevet dem i joule per kilogram. Vann 2.260.000 joule per kilogram, etanol og bensin. Da skal vi ta et lignende eksempel som i sted. Vi skal gjøre det bare litt grann enklere da. Vi skal ha vann, 1 kilo vann som har en temperatur på 90 grader celsius. Og som vi akkurat fordamper til varmdamp. Så en varmdamp som har en temperatur på T2 eller 100 grader celsius, som er fordampingstemperaturen. Så da har vi to faser. Vi har en fase hvor vannet blir varmet opp til 100 grader. T1 er lik 90 grader til T2 er lik 100 grader. Og så har vi en fase 2 hvor vann her. Vann på en temperatur T2 på 100 grader blir til vanndamp på en temperatur på 100 grader. I den første så bruker vi varmekapasitet. Vi øker temperaturen til et stoff, så vi har en Q1 som er spesifikk varmekapasitet til vannet ganger massen og ganger temperaturforskjellen. T2 minus T1. Spesifikk varmekapasitet til vann, det er 4180 joule per jeg har ikke pleid å bruke enhetene her, men kan for så vidt bare bruke dem. Joule per kilogram kelvin, som vi ganger med en masse på 1 kilogram, og som vi ganger med en temperaturforskjell på 100 minus 10 i kelvin. Det blir altså 4180 ganger 10, og det kan vi skrive som med to gjeldende sifre, 42.000 joule. Eller 42 kilojoule. Hvis jeg ser den enheten jeg har brukt, det er altså joule per kilogram kelvin. Og den ene størrelsen, det er ganger med kilogram, så da forsvinner de to kilogrammene. Og så er det ganger med kelvin, så da forsvinner kelvin. Sånn at vi kan sjekke at svaret er joule. På fase 2 så har vi Q2. Der er det en faseovergang, så da må vi bruke en formel for faseovergang. Og det er fordamping, så da bruker vi formelen D gange M. Det er D for vann. Og spesifikk fordampingsvarme for vann, den er på 2260 000 joule per kilo. Og det ganger 1 kilo. Så vi får altså 2.260.000 joule. Så her har vi altså
2.260 eller joule per kilo, så svaret blir 2.260.000 joule. Så man kan skrive 2,3, la oss skrive det, 2000 med to gjeldende sifre, 2300 kilo joule. Hvis jeg da tar den totale varmen vi trenger her for å varme opp vannet og fordampe det, Q1 pluss Q2, da ser vi at de 42 kilojoulene til Q1 er forsvinnende små i forhold til varmen vi trenger for å fordampe, så vi får faktisk, når vi runder av til to gjeldende sifre, så får vi 2300 kilojoule. Så det er altså fordampinga som krever desidert mest. Hvis vi sammenligner de tallene, vi hadde en spesifikk smeltevarme for vann som var 334 kilojoule per kilogram, mens vi har en spesifikk fordampingsvarme for vann som er 2260 kilojoule per kilogram. Det er altså ca. 10 ganger, ikke akkurat 10, 8 ganger, men vi kan si ca. 10 ganger, ca. 10 ganger mer større spesifikk fordampingsvarme enn spesifikk smeltevarme. Det betyr at det koster ca. 10 ganger mer energi å fordampe 1 kilo vann enn å smelte 1 kilo is.